Et av målene vi har med å lage disse videoene er å veilede og formidle informasjon om nytt utstyr som kommer ut, slik at du skal finne det riktige utstyret som passer til det du ønsker å lage. I denne serien skal vi fokusere inn på videoutstyr til din første produksjon, om det er en kortfilm, dokumentarfilm eller musikkvideo, og hver episode skal ta for seg et tema, og vi skal enkelt forklare alt du trenger å vite om kamera, lyd, lys og redigering. Det går ikke å kjøpe et dårlig kamera lenger. Alle kameraene fra alle produsentene leverer et profesjonelt resultat. 4K er den nye standarden, og det er forventet at hvert kamera skal levere høy kvalitet på både bilder og til video, noe de fleste gjør. I denne videoen har vi samarbeidet med Panasonic, og vi skal fokusere på deres S1-serie, og spesielt deres S1H. Det er et 6K fullformatkamera med Tibet Cinema 4K-opptak og ubegrenset opptakstid. Du får en dynamisk omfang på hele 14 blendeskinn, og kamera har en innebygd bildestabilisering. Dette er et kamera som er optimalisert til å levere video i kinokvalitet. Og for å teste dette kameraet på den beste måten utfordret Panasonic oss til å lage en kortfilm med SNH og deres Lumix S Pro-objektiver. Og den utfordringen tok vi selvfølgelig. Manus ble skrevet, cast ble castet, location ble funnet og crew ble skaffet. Til vår lille film skal vi da bruke Panasonic SNH med 50mm og 2470, en tripod og et cage for håndholdte klipp, 2 mygger og en shotgun-mikrofon inn i en recorder. Vi bruker også kun ett lys og en reflektor. En ting som SNH tilbyr er muligheten til en minimal rigg som tillater deg å ha et veldig lite crew. Selvfølgelig vil du få et bedre resultat med flere hoder, flere hender, men det er ikke alltid man har budsjett til det. Alltid skaff deg hjelp hvis du har mulighet, men ikke stopp selv om du ikke får det. Filmen skal lages uansett. Problemet vi har nå, som alltid oppstår, er at det er noe bygningsarbeid rett utenfor oss. Så det blir veldig mange lyder en gang iblant, så det kan hende vi må gjøre litt sånn, fikse litt lyden i post. Så vi får se. Men nå bare setter vi opp lys for å se hvordan alt ser ut, og så forhåpentligvis så blir det bra. Panasonic SNH tilbyr en hel del formater å filme på, og det er for å tilby toppkvalitet uansett hvilke objektiv du har. Du kan også filme med anamorfiske objektiver for eksempel, og kameraet kan de-squeeze bildet inn i monitoren for å gi deg et bra inntrykk av hvordan det vil se ut til slutt. Og hvis du sjekker ut Panasonic Academy, så går de mer inn i detaljer om de ulike formatene der, så sjekk ut i link under. SNH filmer i 6K, men det betyr ikke at du alltid trenger å filme i 6K. Men hvis du ønsker å gjøre en liten digital zoom i redigeringen, kan det lønne seg. Eller hvis du ønsker å ha litt spillerom på utsnittet, kan det være lurt å bruke 6K. Også hvis du kjører håndholdt og ønsker å stabilisere klippen etterpå, kan det også være lurt å ha litt ekstra piksler. Og selvfølgelig, de gangene du må levere en film i 6K, så sier det seg selv det er lurt å bruke det. Dag 2 lot vi stativet stå hjemme og kjørte håndholdt på alle klippene. Fordi SNH tilbyr en innebygd bildestabilisering, så valgte vi å ikke bruke en gimbal. Dette gjør at hvert setup tar veldig kort tid å forberede, så vi kan være veldig effektive. Og det er veldig bra. SNH har også en Dual Native ISO på 640 og 4000. Vi hadde jo bare med ett lys, og hvis du øker styrken for mye på den, hvor det er lite lys ellers, så blir det seende veldig falskt ut. Så da øker vi heller ISO på kamera for å få et mer jevnt lysbilde. Med Dual Native ISO vil det ikke være alt for mye støy på bildet, selv om vi har en ISO på 4000. Hvordan har det gått? Jeg vil nok si at det har gått veldig bra, med tanke på de problemene vi har hatt. Alle problemene vi har hatt kan vi fikse etter redigeringen i post, og det er veldig betryggende da, å vite. Når du har riktig utstyr, så er det faktisk mulig å gjøre det. Alle har jobbet veldig bra sammen, og jeg synes det har gått veldig bra. Så nå er det bare opp til meg å sette dette sammen og se om det blir noe. Kameraet fungerte perfekt til vår lille produksjon. Det er jo klart at med en større rigg, mer utstyr og et større crew vil tilby et flottere resultat og øke effektiviteten.
Men hvis du ute etter et kamera som leverer et veldig profesjonelt resultat som godt nok for Netflix til og med, i en liten pakning som ikke koster en årslønn, så Panasonic SNH et kamera du absolutt burde vurdere.